Velkommen til Skeivt arkiv ved Universitetet i Bergen. Dette er første episode av Bergens skeive historie under regnbuedagene i 2020. Bergens skeive historie blir ofte omtalt som å ha startet i 1970, da Bergen fikk sin første skeive organisasjon. Og det skal vi komme tilbake til på lørdag. Men i dag skal vi snakke om en mye lengre historie. Skeive liv har nemlig vært en del av Bergens historie så lenge Bergen har eksistert. Første nyttårsdag 1801 holdt presten Johan Nordahl Brun, bergenserne kjenner kanskje igjen navnet fra Nordahl Bruns gate, en nyttårspreken i Korskirken i anledning inngangen av det nye året. Laster før uhørte, og som sedelæren ikke burde nevne. Sodoms misgjerning og Onans brøde. Med dem er hele bøker aktet nødvendige, velmente bøker, men spørsmålet er ennå om man bør anbefale deres lesning. Dette utsagnet er symptomatisk for tiden. Sodomi ble gjerne kalt for den synd som ikke burde nevnes. Og presten spesifiserer ikke hva det var, men antagelig så var bergenserne som satt og hørte på klar over at den sodomien han nevnte var forbudte seksuelle handlinger, som blant annet kunne være sex mellom personer av samme kjønn, eller mellom mennesker og dyr. Vi vet ikke så mye om skeiv seksualitet i Bergen på 1700- og 1800-tallet, men basert på det vi vet om tilsvarende byer andre steder i Europa, kan vi noe ut ifra at det fantes miljø, nettverk eller treffsteder. I hvert fall for menn som har sex med menn. Nesten ett århundre etter Nordahl Bruns tordentale, er det ikke lenger kirken som er øverste myndighet når det kommer til seksualitet utenfor normen. I 1895 ankommer tjenestejenten Ågot Netland fra Hardanger til dr. Rosenbergs asyl i Øvregaten. Hun er sendt dit fordi hun forfører alle de andre tjenestejentene i bygden, og hun er umulig å ha på gården lenger. Overlege Karl Luft blir så fascinert av denne saken at han skriver en artikkel om pasienten, som til tross for både kalde bad og hypnose blir vurdert ikke kurerbar, og erklærer selv at hun heller vil dø enn hun være kvinner. Dette blir, etter det vi vet, Bergen og kanskje Norges første diagnostiserte homoseksuelle. En samtidig av Ågot, men som var født og oppvokst i Bergen, var Justus Lockwood. Vi vet at han var i kontakt med verdens første homobevegelse, nemlig Magnus Hirschfelds vitenskapelige komité i Berlin. Vi mistenker også at denne mannen informerte den tyske homobevegelsen om hvordan det var i hjembyen. Når boken Homoseksualitet hos menn og kvinner ble utgitt i 1914, sto det at en velreist homoseksuell mann kunne informere om at Bergen var den mest homoseksuelle byen i verden. En annen innflyttet bergenser som har satt sitt preg på byen, er billedhuggeren Ambrosia Tønnesen. På Wergeland finner du i dag både Café Ambrosia og Ambrosia Tønnesens plass. Hun var samboer med Mary Banks fra 1888 til Mary døde på 1920-tallet, og de bodde både i Vaskerelven, på Wergeland og på Grimseid. Det virker kanskje veldig liberalt at to kvinner kunne være samboer i Bergen allerede i 1888. Vel er Bergen verdens beste by, men det er ikke årsaken til at de to kvinnene fikk bo i fred for både lov, psykiatri og kirkelige makter. På 1800-tallet og tidlig 1900-tall var det vanlig at borgerskapskvinner bodde sammen, og de var både emosjonell, praktisk og økonomisk støtte for hverandre. Og under denne forståelsen skjulte det seg antagelig mer enn ett romantisk forhold. Like lett var det visst ikke å være en manneelskende mann på denne tiden. I 1909 så traff Bergens første homoskandale avisforsidene. Da sto Fridtjof Sundt av den veletablerte Sundt-familien anklaget for å ha et forhold til yngre menn fra arbeiderklassen. Han ble arrestert, men straks sluppet fri fordi statsadvokaten skyldte han penger. Så avisen Arbeidet, som hadde røpet skandalen, hadde noe rett i det når de skrev «Når man har penger og gode forbindelser». I 1938 ble Bergens aviser igjen fulle av en ny homoskandale. Denne gangen var hele 34 menn dømt for dette, en av de siste virkelig store sakene der paragraf 213 ble brukt. Også under krigen finner vi spor av skeiv seksualitet. I august 1943 kom den 38 år gamle tyskeren Gustav Schreiber til Bergen, utsendt av et tysk bygningsfirma. Han var allerede dømt i Tyskland for gjentatt utukt med menn,
og var underlagt organisasjon TOT, som blant annet brukte fanger I militære tyske byggeprosjekter. Her I Bergen så traff han den 27 år gamle nordmannen Charles Pettersson. De innledet et kjærlighetsforhold og ble samboere, men de fikk ikke leve lykkelig lenge. I mars 1944 ble begge arrestert etter at en nabo hadde angitt de. Mens Schreiber døde I fangenskap, overlevde Pettersson krigen. Skeiv historie jo også mer enn likekjønnet seksualitet. Men vi vet veldig lite om miljøer og skjebner for transpersoner I Bergen før 1970. Vi vet at byens befolkning kjente godt til det. Blant annet omtalte både Bergens Tidende og Bergens Arbeiderblad norske menn som ønsket å utføre en såkalt Kristine Jørgensen-operasjon, altså den tidsjargong å skifte kjønn. Frem til det norske forbundet 1948 sin Bergensavdeling ble opprettet I 1970, foregikk altså veldig lite av bergenske skeive liv I det offentlige rom. Og den bergenske skeive historien var tilnærmet usynlig for folk flest. Men en av Skeivt arkivs informanter kan fortelle mer. For eksempel hvor I byen man møttes. Vegg I vegg med politikammer og legevakten, den gang. Det var en kiosk som solgte blader og aviser. Og det satt en dame inn I en kiosk som solgte. Men trafikken gikk forbi vinduet hennes. Men hun visste for hva det var selvfølgelig. Det var et veldig greit møte, for det var så mørkt. Vi måtte liksom gå inn I sånn mørke. Og så var det lite folk som gikk der og pudde på en kveld I hvert fall. Folk var hjemme den gangen, vet du. De gikk jo byen sånn som de gjorde. Ja, det var et veldig godt miljø, de var det. De var jo sånne såkalt snille mennesker, der, vet du. De jo det. Og godt humør, for ikke å snakke om. Det var et miljø, men det var hemmelig. Det var så hemmelig. Men det var jo mange som også fant frem til det miljøet. Og det var. Og ikke bare byfolk, men folk som kom til reisen hadde hørt om disse stedene når de kom dit. På lørdag skal min kollega Bjørn André fortelle om fortsettelsen på denne historien. Nemlig hvordan bergensk skeiv historie har sett ut etter at de skeive miljøene begynte å komme ut av parkene og frem I lyset. På Skeivt arkiv vi glade for at vi de siste 5 årene har fått muligheten og oppgaven med å ta vare på denne unike delen av vår felles historie. Vi har enda mye plass til alt av de spennende historiene som også kommer I fremtiden. Takk for oppmerksomheten og god Pride!